Egon ordner alt. Hold kjeften for deg, gutt. Jeg må få pakkeren, når du noen gang synes at mobil er best, så... La dere merke til at det var Hermansen. Ja! Men tror du vi har nok bensin nå? Hørte du det nå? Helmax, Helmax! Helmax! Og så følger vi Egons plan! Nei, men! Er ikke vår gamle venn Hermansen da? Norges svar på McCloud? Hva er det som rir dem med Hermansen? Han tok den veien! Hvem? Hva? Hvor? Snikende ullteppe! Han indianeren! Ja, du er jo glad nå som du har kommet deg inn i det ridende politi! Helt sikkert! For da kan han komme seg fortere unna hvis det blir noen bråk! Bare vent, Jolsen! Husk, det går flere tog! Åh, har du tenkt å begynne med jernbanen? Ja, du husker hvordan det gikk forrige gang du var på sporet!